Hallo og velkommen til min kanal. I dag skal vi try not to sing along challenge nummer 2. Eller prøve ikke single. Og da kan vi starte. Ja, og det er hvorfor vi har det hjem. Vi tok bare de sangene vi hadde. Så er det vinterferie, jeg finner ikke på noe. Så da bare lager vi video. Ja, på matkanalen. Det er min kanal. Eller han som skal skrive. Det er mye på alle nesten da. Jeg har vært med på alle. Ja, for det er din kanal. Hva gjør du? Så må du ta med Michael Jackson ut. Det må være ikke. Bang! Bang, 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 bang. Unnskyld at dere ikke kan se oss, fordi at vi har ikke sånn annen kamera. Ja. Nei! Nei, det er vanskelig. Det er så fengende, de sangene. Ja. Åh, det er så bra, da. Og så er det så fengende. Det er så bra, da. Er det med å minne? Vi vet ikke. Nei! Nei, den der har jeg hørt 1000 ganger. Moren min elsker den sangen, den har jeg hørt 1000 ganger. Ja, derfor må vi alltid høre den. Oh my god. Tyggisen min, den lager sånn ut. Ja, prøv ikke. Bare ta den og ha den i munnen. Hva? Aldri hørt den sånn ut. Da sanger jeg faktisk aldri før. Den har jeg hørt noen ganger. En gang. En gang, jo det er nå. Jeg har hørt den 2 ganger. Jeg har hørt den en gang fra før, og det er her. Hva er den da? Ja, men det skal aldri gjøre det. Det er den. Så må jeg da. Den der som gjør en person opp i gøsten min da. Ja, det er det. Det er gøsten min da. Det er så vanskelig. Den har aldri hørt før. Han bomma. Da kan du skru på lyset der. Ja. Okay, men tusen takk for at du så på videoen. Du liker videoen, så kan dere bli med igjen av Mats-kanalen. Det er bra.